Så, i stor applaus til nykommeren Peres Kurdi! Ja, Sakaril har akkurat annonsert en helt ny wrestler I Norges Wrestlingforbund. Heresh Kurdi heter han. Ja, han skal få sin debut litt senere I påkongen på Haugen-matchen, men... Hei, navnet mitt Heresh Kurdi, og jeg en av Norges nyeste wrestlere. Helt siden jeg debuterte I NWF på Kongen på Haugen, ble jeg avbrytet av hiden, og de angrep meg. Så jeg spurte forbundskansleren, om å få en kamp mot en av dem. Jeg fikk kampen. Enemy tag team. Jeg fikk kamp mot Garm Støyling. Men igjen, kampen ble avbrytet. Når jeg og Garm, vi stod der I ringen. Vi slo hverandre. Blir jeg avbrytet av resten av hiden. No DQ. Men det var ikke sånn jeg ville. Målet deres var å ende karrieren min. Var å gjøre slutt på karrieren min. Dagen etter, og resten av den uka, jeg kunne nesten ikke gå. Jeg satt på sofaen. Men ser dere det? Jeg står fortsatt her. Jeg fortsatt her. Ingen gjør slutt på karrieren min. Dere vet hva jeg heter. Og dere vet hvem jeg Men vet dere hva jeg har opplevd? Hva jeg har gjennomgått for å komme så langt som jeg har kommet? Jeg har jobbet hardt. Hver dag. Jobbet hardt. Fordi vi vet hvor hardt det å bli wrestler I NWF. Så jeg jobbet hardt. Og jeg kom dit. Så det umulig å gjøre det slutt. På karrieren min, på drømmen min! Så Garm Støylen, Sven Duschberg, Siggy, Samhain og Hiden. Vi ikke ferdige. Jeg ikke ferdig med dere. Og dette ikke slutt. Dette ikke slutt! Jeg venter på en dag. En god dag. Hvor jeg får kamp mot en av dere igjen! Og det gleder jeg meg til. Så kom det noe annet. For I show, Vendetta, når det var meg mot Todale. Jeg hadde gledet meg til den kampen. For I første kampen min, debutkampen min, mot Vic Todale, jeg tappte. Og jeg fikk muligheten til å ha en kamp til! Og jeg hadde med han Vendetta nest forrige show! Men kampen ble avbrytet. Ikke av Hilden denne gangen, av Rigo Mito. Denne gangen Rigo Mito. Daniel Sebastian og Argo. Jeg vet, jeg ikke målet deres. Det var ikke jeg som var målet, men Daniel, Sebastian, Argon, dere angrep meg også! Og husk, Todale en mann som jeg har sett opp til. Lenge før jeg startet I NWF, jeg så opp til han. Jeg hadde stor respekt for han! Jeg har stor respekt for Vic Todale! Og nå, han ute av spill. På grunn av dere. Både jeg og han ble angrepet. Jeg håper en dag jeg får en kamp mot en av dere. Jeg driter om det Daniel Sebastian eller Argon. Bare en av dere! Og den dagen jeg får kamp mot en av dere, det blir godt. Og nå, jeg vil snakke om Neste kampen min. Jeg vil snakke om 18. april. Ragnarok, mesteren slag. Så det meg mot TJ. TJ har vært treneren min helt siden jeg startet på NWF skole. Han trente meg. Han har lært meg
alt. Og nå, jeg skal wrestle mot treneren min, han som har lært meg alt. Jeg vil bare si, TJ, jeg har stor respekt for deg. Du er treneren min, akkurat som en student. En student har respekt for læreren sin. Jeg har respekt for deg. Uansett hva skjer etter kampen vår, du er fortsatt en mann som jeg setter stor pris på, som jeg respekterer veldig. Jeg lover deg, NWF-fans og alle sammen, at jeg skal gi alt jeg har neste show. Og jeg gleder meg.